videoen den sponset av Nofi-butikken. Du finner den på Stakkevollveien I Tromsø. Der kan du bestille masse kult Forsa-merch. Heia til! Hvordan synes du det gikk? Jeg gikk etter deg da. Det går helt til den. Jeg vet hva faen. Så lenge hvis det blir like kjedelig som cupkampen, så går det bra. Håkon, hva du tror om kampen? Alt jeg ber om to målsjanser, så skal jeg være fornøyd. I gaten nummer 1, her I Nord-Norge, så vi nummer 1. Overalt samme far. Det vi står for tid. Tom Espen, hva planen med? Vi skal stå bak et sånt trålernett. Så tenkte vi at vi skulle plassere en fisk inn. Så han det eneste vi fant I hele Hamar.
Ruben